Da tar vi et lite eksempel på hvordan vi kan regne ut sannsynlighet. Sannsynlighet, det handler om å finne ut hva sjansen er for at noe skal skje som vi ønsker at skal skje, eller å regne ut sannsynligheten for noe som kan skje. Så hvis vi tar eksempelet med lykkehjulet, hva er sannsynligheten for at hjulet stopper på, og så kan vi ta gul. Da finner vi først ut hvor mange muligheter er det. Hvor mange muligheter? Vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6 muligheter. Så kan vi finne ut hvor mange som er gule. Vi har 1 gul. Det er kun den ene som er gul. Vi har 1 mulighet til å få gul, mens alle mulighetene, skal jeg sette opp dette riktige rekkefølge her, gul. Vi har 1 mulighet til å få gul, mens alle mulighetene til sammen, alle disse til sammen, de er 6 stykk. Dette kan vi regne videre på. 1 delt på 6. Det er 0,16. Og så regner vi gjerne ved å gjøre om til sånn cirka. Og her må vi runde opp, så vi får 0,167. Dette kan vi igjen gjøre om til prosenttall. Vi har ganger med 100. Da setter jeg det opp som 16,7%. Så kan vi gjøre det samme med rød. Vi har 1 rød. Men vi har 6 muligheter. Vi har alltid 6 forskjellige muligheter her nå. Så da skal vi finne ut hvor mange rød. Og det er det samme. Det er det samme antallet. 0,167. Så sjekker vi de hvite. Da ser vi hvor mange hvite vi har. Vi har 1, 2 hvite. Derfor har vi 2 av 6 som er hvite. 2 delt på 6, det er 0,333, og så stopper det aldri, men da stopper vi. Vi tar med 3 siffer, slik at vi kan ta med et siffer bak komma. Vi får da 33,3%. Så skal vi ta den siste, og det er den blå. Da finner vi ut hvor mange blå har vi. Vi har også 2 blå. Så sjansen for å treffe på blå, den er også 0,333, som er det samme som 33,3%. Og hvis vi regner sammen disse tallene nå, så skal vi da få at sannsynligheten for at den treffer en av disse her, uansett hvilken, blir da 100%. Sjansen for å få en gul, det er 16,7%, det samme for rød, mens sjansen for å få en hvit er 33,3%, og det er den samme muligheten for å få blå. Vi setter det opp slik at vi tar antall muligheter, altså hvor mange
vi kan treffe. Og så setter vi opp den som vi ønsker å finne ut av, i dette tilfellet den gule. Det setter vi over brøkstreken, og da kan vi skrive sjansen som en brøk. Dette gjør vi om til et tall mellom 0 og 1, altså et tall som større enn 0, men mindre enn 1. Dette tallet kan vi gange med 100 for å få prosent. Det forteller oss også det samme hvor stor muligheten er for at noe skal skje.